God morgen, og velkommen til denne videoen. Som mange sikkert skjønte av denne posten, så er livet mitt snudd litt på hodet akkurat nå. Og det går mye bedre med meg nå enn det det gjorde for eksempel noen uker siden. Og så kanskje det går dårlig med meg igjen om en ukes tid. Men i det siste har jeg gått litt rundt og ledd litt av tilværelsen min. Her jeg bor i en helt nedstrippet leilighet og sover i en sovepose på sofaen min i stua. Med puter uten putetrekk. Så jeg tenkte at i dag ville vært en helt perfekt dag å gjøre en slags day in my life aktiv vlogg på. Men vent litt grann, jeg må bare hoppe inn for å si at denne videoen er laget i samarbeid med Nasjonal rekruttering til lærerutdanning. Nok en gang er jeg bare veldig, veldig glad for at jeg får lov til å samarbeide med de, fordi vi trenger flere gode lærere. En av de viktigste egenskapene hos lærere, etter min mening, er evnen til å se deg. Akkurat deg. Og Elbjørg var en sånn lærer for meg. Hun var mattelæreren min, og dette året hadde jeg vært relativt slapp når det kom til matte. Med det mener jeg at jeg var mer interessert i å spille CS1-6. Så jeg strøyk på årets første matteprøve. Det var 25% av standpunktkarakteren. Og så var jeg ikke noe bedre stilt på årets andre matteprøve, så jeg skulka hele greia. Det var 25% av standpunktkarakter. Og da eksamen nærmet seg, som skulle være 50% av standpunktkarakteren, så tok jeg og Elbjørg en prat. Hun sa rett og slett at hun var litt lei seg for at det hadde gått så dårlig med meg og matte så langt i år. Fordi hun visste at jeg kunne bedre. Hun visste med andre ord noe jeg ikke visste selv. Og det var aldri noe kjeft. Fordi Elbjørg så meg. Og videre hjalp meg med å tro på meg selv og sa at hvis jeg bare øver og pugger og jobber nå, så kommer det sikkert til å gå helt fint med meg og matten. Så jeg gjorde det. Jeg bare jobbet på, pugget som bare det, motivert av Elbjørg. Og da eksamen kom, så var jeg mega klar, og den viste seg egentlig være ganske enkel, fordi jeg hadde øvd så mye. Brukt tid på å forstå det Elbjørg hele tiden visste jeg kunne forstå. Så jeg fikk 5 på eksamen, og Elbjørg, hun hadde visst hele tiden at jeg kunne være en 5-elev, så selv om eksamen bare var 50% av standpunkt, så fikk jeg 5 i standpunkt også. Det er kanskje litt i grenseland i forhold til hva som er lov og ikke lov, jeg vet ikke helt. Men det var utrolig verdifullt for meg, og jeg gjorde det alltid bedre på matte etter det, og jeg er utrolig takknemlig for det i dag. God jul, Elbjørg. Og husk at det læreren min betydde for meg, kan du bety for noen andre. Så gå inn på lærerenmin.no for mer informasjon om hvordan du kan påvirke fremtidens barn. Kos deg videre med en litt spesiell video. Klokka er snart 9:30, men jeg er drittrøtt fordi jeg sovna ikke før 3 i går. Og jeg begynner å få dårlig tid, fordi jeg skal ned til Heroic og snakke med folk jeg kjenner der. Inkludert en fyr som kanskje mange av dere vil få litt sånn nostalgisk overload av å se. Fordi han heter Joakim Haraldsen, aka Newark. Og så skal jeg lage middag, så skal jeg begynne å redigere denne videoen. Det er egentlig det, men hele videoen er en god mulighet for meg til å fortelle dere litt om hvordan livet mitt er akkurat nå. Ok. Er det først på tide å fikse det trøtte trynet her litt grann? Etter beste evne i hvert fall. Fordi jeg tror jeg har vært så stresset i det siste. Jeg har fått massevis av kviser og uren hud, noe jeg egentlig aldri har hatt. Så det er litt irriterende. Det blir også litt rare kameravinkler i dag, fordi jeg ikke har med meg noe stativ. Jeg skal bare vaske trynet mitt, og smøre på en eller annen krem i trynet. Jeg gidder ikke gjøre noe med håret mitt i dag, jeg akkurat har på meg caps. Du må la huden tørke. Mens du gjør det, så kan vi sjekke over barten litt. Putt litt voks i barten. Så anser jeg trynet mitt for tørt nok til å motta litt i krem. Krem, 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 krem. Neutrale greier, så det ikke påvirker huden så mye. Jeg tror jeg har ganske sart hud. Det kan være derfor jeg har fått litt mer uren hud i det siste. Så på meg en eller annen random deo jeg ligger med. Og en av disse 3 parfymene. Den er veldig rar. Den kjøpte jeg i Paris på et sånt bittelite parfymeri, som jeg tror jeg kommer foretak i. Men jeg er veldig glad i de 1969 parfymene. Jeg er veldig glad i alt med liksom 69 i seg. Jeg synes det er veldig gøy. Så et lille tips til deg. Jeg måtte gaffateipe jakka mi også, fordi det var et hull der. Og det rydde dun ut.
Det er dårlig shot, ass. Jeg tror kanskje det nostalgisk for ganske mange. Nå må du skynde deg, Henrik! Kommer det, nå kommer det, det kommer også! Jeg kommer tilbake, jeg har ull nok til senger. Hent noe. Jeg har tre liv igjen, nå må du skynde deg, helt sykt, Henrik. Hvor fort mister du livet? Jeg har to liv igjen. Fort. Look, ok, jeg kommer inn nå, jeg kommer inn og åpner døra. Et og et halvt liv igjen. Lukk døra. Gi meg tre, gi meg tre, gi meg tre! Gi meg tre! Gi meg tre, gi meg tre, gi meg tre! Jeg har gitt deg tre! Kast det på meg! Jeg har gitt deg tre, jeg har gitt deg tre! Ok, lag plass til seg. Nei! Den delen av lifeen her starter jo veldig trist med at jeg våkner opp på en sofa i en sovepose, men da det veldig hyggelig. Det kan hende vi har mimret litt, og det kan hende vi har tenkt litt. Du liker ikke å bli filmet, du, Alex. Det er ikke det. Det var veldig, veldig koselig. Så du det? Så du at det var koselig? Heroic er jo veldig, veldig flinke på det de gjør mest, som er CS og vinne turneringer. Vant jo akkurat Blast, første heldanske lineup som har vunnet Blast som arrangeres i Danmark. Og det er jo Joachim Nuberg Haraldsen som er CEO av Heroic. Så det var koselig å være der, møte Joachim. Jeg har ikke møtt han på veldig mange år egentlig, og spennende å snakke med dem. Kanskje vi finner på noe gøy i fremtiden. Og det var et kult høydepunkt med denne Day in My Life-en. Jeg tenkte jo først at jeg skulle lage en Day in My Life i dag fordi det er en litt sånn patetisk dag, og våkne opp her i et helt tomt rom i en sovepose på en sofa med puter uten putetrekk. Og det er jo det som markerer den ganske store livsforandringen jeg går gjennom nå. Det jeg forklarte den Instagram-posten her, og det som har skjedd er jo at jeg og Edvarda har gått fra hverandre, som er veldig, veldig trist. Vi er fremdeles veldig glad i hverandre, og vi har forståelig nok begge to vært veldig preget av det de siste månedene. Og nå har akkurat Edvarda hatt overtagelse av hennes nye leilighet, så da har hun tatt med seg alle tingene som er hennes, som blant annet var senga og sånne type ting. Så nå er det da dermed veldig tomt her, og det gjør at man blir litt gæren av å være i den leiligheten her. Som dere hører, er det en del akustikk. Hei! Ho! Så det tenkte jeg var et litt artig premiss for Day in My Life. Fordi videoer må jeg lage, fordi det er jobben min. Og Day in My Life er en slags videosjanger som jeg alltid synes har vært veldig sånn selvskrytete. Derfor ville jeg lage en Day in My Life en dag hvor man ser hvor rart livet mitt er. Og tenker at jeg egentlig bare skal sette i gang og redigere den videoen her, ja. Eller spille, avhengig av hva oppmerksomheten min trekkes mot når jeg skrur på PC-en min. La oss være ærlig, jeg skal spille igjen nå. Jeg redigerer det her i kveld. Nå så PC-kroken min har blitt ganske tom og mye tristere. Og det er fordi at stasjonære PC-en min er nede på Egmont, som er managementet mitt. Der har jeg fått et eget lite rom. Fordi da vi skulle selge denne leiligheten her, så måtte den jo styles, og da kunne ikke jeg ha setupet mitt der. Så stort sett er jeg nede på Egmont hver dag, men ikke i dag når jeg skal sitte her på denne laptopen her. Ok, og før var det bedre her. Nå er det dårligere her. Resten av dagen kommer jeg nok bare til å være i den leiligheten her. Skal lage noe mat også, da. Og jeg hadde helt rett, jeg droppa jobbing til fordel for spilling, og sånn har det vært mye det siste. Jeg er for sliten mentalt om kveldene til å peise inn noe jobb, og velger da heller å bedøve hjernen min med nydelige og ekstremt frustrerende spill. Jeg spilte Hearthstone, jeg bare tapte, og til slutt ville jeg bare avinstallere det, men jeg gjorde ikke det. Jeg lurte dere alle sammen, jeg avinstallerte det ikke, selv om jeg sa det på story, og så til slutt, fikk jeg en seier med dette nydelige bordet her. Jeg vet ingen bryr seg om Hearthstone, men folkens, se her da. Og så er jeg tilbake her. De aller fleste dager besøker jeg ikke Heroic for å få grafse på Blast-trofeet og få et veldig nostalgisk møte med kjære Joachim Haraldsen. Så hverdagen er monoton og tom om dagen. Det var egentlig poenget mitt med den dagen her in my life. Men det går fint det. Livet skal ikke være super dritfett hele tiden. Men jeg fikk prompa i denne videoen nå, hvertfall. Det er bra. Og forresten, jeg glemte helt å vise dere matlagingsprosessen min i dag. Det er fordi jeg spiste frokostblanding til middag. Så vær her igjen. Og sånn går noen dager. Skal bo i den tomme leiligheten her i en måneds tid til. Og så 20. januar så tar jeg over ny leilighet. Det skal bli digg. Håper du
satte pris på videoen på en eller annen måte. Og takk for at du så tålmodig med meg, fordi jeg føler det lenge siden jeg har vært on my A-game. Men kanskje den videoen her ga deg et lite innblikk i hvorfor jeg ikke har vært on my A-game på en stund. God natt.